fremgangsmåten at man skal spise mindre og trene mer, det var nesten så jeg ikke orket å se på. Når han ble satt på den der dietten til VGs vektklubb, mm. og ble sendt på gymmen for å få blodsmak i kjeften, liksom. Da kjente jeg bare at nå må vi slutte med den tilnærmingen til å behandle overvekt. For det... Men hva er problemet med den tilnærmingen da? Nei, altså problemet er jo at den virker jo logisk sånn rent utenfra. Hvis man ser på overvekt som en sånn slags matematisk problemstilling, energi inn, energimengde inn og energimengde ut, så virker det jo logisk at hvis du bare liksom begrenser den energimengden inn og øker den men energimengden ut i form av økt fysisk aktivitet, da, så vil regnestykket gå i minus. Problemet er at våre kropper de fungerer ikke etter sånne matematiske prinsipper. Våre kropper er biologisk veldig sånne sofistikerte systemer med masse forskjellige prosesser som påvirker hverandre, som gjør at dette regnestykket fungerer overhovedet ikke. Og det fungerer liksom i teorien, men bare snakke med alle som er overvektige, som har prøvd å slanke seg mange ganger, og de kan fortelle at dette fungerer ikke i praksis. Det er ikke det som er løsningen. Og det er flere grunner til det. Altså for det første så er det jo ikke sånn at det å spise mindre, altså det som skjer hvis man spiser for lite, er jo at man ikke vil bli mett. Mm. Og det er jo, vi skal bli mette i hjernen. Det er der metthet oppstår. Som en følge av prosesser som går i hele fordøyelsessystemet når vi spiser. Så dette starter, det starter i munnen, det starter med tygging og utskillelse av spytt og så videre, signaler opp til sult- og metthetssenteret i hjernen, i hypotalamus, som da tar imot disse signalene, så sammenfatter dem og tolker dem og sender dem ut igjen som sånne signaler om skal du spise mer nå eller skal du slutte? Så vi har dette i munnen, vi har det i magesekken, vi har det i tynntarmen, vi har det i tykktarmen, og hele veien i forbindelse med et måltid sendes det da signaler til hjernen om hvorvidt er du fornøyd nå, eller skal jeg slutte å spise nå, eller hvordan har du det nå, liksom. Mm. Og det er jo disse signalene der som bestemmer altså hvor mye vi spiser, og om vi overspiser. Og vi kan ikke på en måte... Hvis vi ikke spiser nok, da, hvis vi ikke spiser oss mette, hvis vi skal spise litt for å prøve å begrense energiinntaket, det som skjer er at vi blir jo ikke mette i hjernen. Og når vi ikke er mette i hjernen, så går vi for det første og frustrerer rundt dette her hele tiden. Altså, da blir det et sånt vanvittig tankekjør, hvor det hele tiden kretser rundt det å ikke skulle spise. Nei, jeg skal ikke spise, jeg skal ikke spise. Å, der er det et cue om å spise, ikke sant? Du går forbi 7-Eleven, å, der var det 10 kroner for bakevarer, ja. Nei, men jeg skal ikke spise det. Altså, du bruker så mye energi på å holde de der ytre signalene vekk, og så gikk man forbi en bakere, og der lukta det kanelbolle, liksom. Og så var det sånn, å, nei, men jeg skal fortsatt ikke reagere på dette her. Og så blir det en slags sånn altoppslukende greie, mens hvis man hadde spist seg ordentlig god og mett på kvalitetsmat, så hadde man hatt kanskje 5 timer fri for det der tankekjøret der. Mm. Og vi mennesker, vi er skrudd sammen på en måte som gjør at vi har ikke så mye viljestyrke. Vi klarer ikke å liksom bare holde det gående på den viljestyrken time etter time, dag ut, dag inn. Så det som skjer med de fleste er at når de har holdt det gående sånn noen timer, så sprekker de. Og så sprekker de da gjerne på, da sprekker de ikke på en skikkelig god mettende salat. Altså da går det ad undas, ikke sant? Så det er sånn, nei, men fuck it. Mm. Jeg åpner den potetgullposen, og så er det liksom, så går den. Og så ble du ikke fornøyd med det, for du blir ikke fornøyd av den type mat, du blir ikke mett, ikke sant? Du blir ikke mett i hjernen av den type mat, så da går det en bøtte med is, og så går det en hel 250 grams plate sjokolade, så har man det gående sånn, da, fordi at hjernen ikke blir mett. Så hvis man hadde spist seg ordentlig god og mett i utgangspunktet til et måltid, så kan man unngå den effekten der. Mm. Så det er jo noe av det, men det er også det der med at trening faktisk ikke hjelper mot vekt, altså for vektnedgang. Da. Mm. Og det er jo etter hvert kommet mye god forskning på det. Det er veldig godt etablert nå. Trening er ikke en god metode for vektnedgang. Og det er mange forskere som er enige i dette her, og vi har de biologiske mekanismene på plass. Vi vet hvorfor det ikke er sånn. Allikevel så er altså den myten om at man kan trene seg ned i vekten, er altså så... seiliva. Mm. Så jeg vet ikke hvordan vi skal greie å ta livet av den en gang for alle. Jeg har jo abonnert på det selv, jeg har jo blitt litt mer og mer i tvil om det, men også som en person som har trent hele livet, og det har liksom laget meg en sånn kjedereaksjon at i og med at jeg er så aktiv og kan spise hva jeg vil, derfor er jeg tynn og sterk. Mm. Liksom på en måte, det har liksom vært
min logik hela vägen, men har ju så skönt att ha blivit mer man blir mer agnostisk och öppen för nya idéer och sånt och man blir mindre och mindre skråsäker ju äldre man blir, men det är ju också varit och liksom presenterat på flera sån studier som också typer då att vi har ett ska vi säga si, väldigt tillmålt energiforbruk, att hvis du inte är vant med att träna eller vant med att bränna mycket och då kör en knallhård träningsökt som är delat upplägg, så är det då att kroppen justerar då förbränningen av energiforbruken senare, att du då brukar mindre energi på andra ting, så att den eller mer då, eller nu surrar jag kanske lite, men du skönjer vad jag vill igen, att vi hvis vi overkompenserer og bruker for mye energi, så just nedjusterer vi energibehov og, ja. Og forbruk senere på andre ting, som gjør at enkelte ting går veldig i null, nesten uansett hva vi gjør. Ikke sant? Det er det som er den nye kunnskapen, og det er det vi må ta inn over oss. Og, så det er liksom, da må man se på hvem er man, og hva er det man vil oppnå. Altså, hvis man er en person som er mye fysisk aktiv, men som er i energibalanse, som vi kaller det, altså vektbalanse, man er vektstabil, så vil jo det at man trener mye, eller bruker mye energi, det vil også kunne gjøre at man kan spise mer mat. For da er man på en måte i, når man er i energibalanse, så vil det funke. Fordi at da får ikke kroppen noe signal om at her er det mangel på energi. Da vil den også kunne tillate seg på en måte å brenne mer energi da, i forbindelse med den fysiske aktiviteten. For den fysiske aktiviteten, og så løper du herfra til, fra A til B, det krever en viss mengde energi. Det må kroppen bruke uansett. Så men er spørsmålet da, brenner den bare av den energien uansett? Nei, hvis det er mangel på energi, så vil den spare på andre prosesser som du nevnte. Så men for en person som er da bare normalvektig for eksempel og skal opprettholde den situasjonen, så vil det å trene en del kunne forhindre en vektoppgang. Så det funker på en måte den veien, men så funker det ikke motsatt vei. Hvis du først har blitt overvektig, så kan du ikke trene deg ned i vekt. For det som skjer da, er at når man da bruker mye energi på fysisk aktivitet, så blir kroppen nødt til å spare, fordi kroppen skjønner at ok, nå her er det energi, nå er det mangel på energi, altså gitt at man da begrenser matinntaket da, ikke sant? Sånn at man er i energi, negativ energibalanse som det kalles, altså inntaket er lavere enn forbruket, så merker kroppen dette her. Hei, hei, kommer ikke nok energi inn? Hva skal jeg gjøre nå da? Og så driver jeg løper rundt, hva gjør jeg nå? Nei, men da må jeg spare på noe annet da. Mm. Så da justere kroppen ned andre prosesser i stedet for. Det kan jo være type reparasjon, vedlikehold og så videre. Mange sånne prosesser som kan justeres på, som kroppen da vil spare inn der i stedet for å sørge for at ikke det totale energiforbruket blir for høyt. Og det, i sin mest ekstreme konsekvens, så kan jo det faktisk medføre helseproblemer. Og det er noe av grunnen antagelig til at vi ser at for eksempel toppidrettsutøvere, de kan jo for eksempel ha dårlig immunforsvar. Da blir det kan skyldes at den funksjonen rett og slett blir nedprioritert, for at her brukes det så mye energi til andre prosesser. Vi er nødt til å spare på noe. Hva er det vi sparer på da? Jo, da sparer vi på immunforsvar. Og så ser man jo for eksempel på kvinnelige idrettsutøvere, kan jo miste menstruasjonen og altså bli ufruktbare. Hvis du har så dårlig energitilgang, eller det er liksom så hardt press på det, så tenker kroppen at ja, men da kan jeg i hvert fall ikke drive å formere meg. Jeg kan ikke drive reproduksjon når den energitilgangen er så usikker. Liksom. Mm. Så det er mange eksempler på at kroppen da nedjusterer. Og det er også noe man har sett, at de som har drevet mye langvarig med toppidrett, de har jo ikke noe bedre helse. De har veldig dårligere helse enn folk som driver mer moderat trening da. Det er ikke noen tvil om at trening er bra, eller fysisk aktivitet er bra. Det skal vi jo ikke snakke ned. Det er bare ikke bra for vekten en gang. Så da skal vi ikke bruke den metoden for det. Og så tenker jeg at vi må også snu litt sånn om på det. Det som må skje er at man ikke skal begynne med å trene med vekten en gang. Det som skjer er at når man klarer å gå ned i vekt, så vil de fleste ønske å bli mer aktive. De blir nesten bli mer sånn spontant aktive, fordi at kroppen blir lettere, smerte forsvinner og så videre, og det føles godt å bevege seg. Mm. Så vi må gjøre det i motsatt rekkefølge. Og så er det er også interessant at de som er overvektige og skal ned i vekt, hvis du forteller dem, og de fleste kommer jo med en lang historie med mislykka vektnedgang, ikke sant? Man har kanskje greid å pine seg ned i vekt med disse feile metodene her en stund, og så har det selvfølgelig ikke fungert i lengden, for det er det det ikke gjør. Og så sprekker man, går tilbake til sin vanlige kosthold og så videre, og så går man opp igjen i vekt ofte, og så kommer den der vektøkningen da med renter, at man legger på seg litt ekstra, og så var det, ok, ja.
så kommer skam, og så kommer skyld, og så kommer alt det greiene der. Men, og mange som da er mye overvektige, de har mange runder med det der bak seg. Så det som skjer, hvis du forteller de at du trenger ikke å trene, ikke fokusere på trening, bruk all din mentale energi på å endre kostholdet nå, en ting av gangen, jobb med dette her, så, så er det mange av dem som opplever det som en ekstrem lettelse. En så, og du liksom tar en sånn enorm byrde fra skuldrene, at jeg trenger ikke å gjøre begge deler, jeg trenger ikke å snu rundt på alt jeg spiser, og løpe rundt hele tiden med den store vonde kroppen min i tillegg. Så det er en viktig greie, tenker jeg, der, at man må begynne riktig sted. Da. Og så er det jo sånn at man skal selvfølgelig oppmuntre til mer bevegelse etter hvert, for alle de andre helseeffektene som bevegelse eller fysisk aktivitet har. Så, det er jo en helt nydelig måte liksom, å få litt fart på praten rundt middagsbordet når du er i neste middagsselskap, er at trening er bra for alt annet enn vektnedgang. Ja, og da kommer du til å få masse protester. Ja. Ja, for alle vet jo det, at, at trening brenner kalorier, og det er det som er greia liksom, med vektnedgang. Energi, det er om å spise mindre og trene mer.